Så da sier jeg bare 3, 2, 1. Lipo fett. Lipo fett. Lipo fett. Det var fin. Det styggeste lipo fett jeg har sett. Kan du slutte å være så frekk? Jeg var fin. Ja, men du skrek ikke på veien en gang. Du skilte ikke i magen, liksom. Det var bare... Nei, det er ikke så høyt. Det er ikke så ille. Ok, så du skiler ikke sånn veldig i magen? Nei. Det fjellet her var jo bare styggere enn det vi var på i Stavetappet i forrige episode, da. I guess. Så vi kan ikke bo her. Nei, det er for vi skal ture på eventyr for å finne plassen vi skal bo, da. Det er det denne episoden her går ut på. Det er å finne et sted å bo, og mest sannsynlig begynne å bygge hus eller et sted å bo, da. Jeg har litt lyst til å egentlig bare, jeg vet ikke, bo i en hule eller noe, altså. Jeg orker liksom ikke det der design-greiene. Nei, det synes jeg er veldig gøy, det å bo i huler, for da kan du liksom mine ut hvordan du selv vil ha det. Ja, det er akkurat det jeg tenkte på. Du kan bare bestemme litt mer selv, da. Indeed. Du kan bare carve ut, og så slipper du å bygge. Du former huset i stedet for å bygge det. Mye bedre. Du former i stedet for å bli formet. Ja. Og nå blir det jo natt. Men der borte er en spruce-skog, da. Ser du den, du, da? Jep. Oi. Skal vi gå i den retningen, eller noe? For nå blir det faktisk... Yep. Au! En ny liv på... Det ser så dritt ut. Oi, lava! Ny liv på fate. Den var fin. Ja, den var... Der skila det litt. Jeg så at du skila litt. Det er så mye... Du så at du skila? Ja, jeg så at du skila. Forrige gang så jeg at det der, nei, det blir litt på fitt her, så suger det, skiler ikke engang, men nå så jeg liksom, oh shit, det der kommer til å skile i magen. Ja, det var litt høyere. Ja, vi må ta med oss noen trær på veien, da. Det er viktig å hogge ned masse trær, fordi, jo, treverket her, det går mye av det, ass. Indeed, tools og kister og gulv og tak og vegger. Ja, det er sånn, litt sånn design og egentlig alt. Du bruker tre til nesten alt. Hvis ikke du hogger ned tre i Minecraft, så kommer du ingen vei, liksom. Tror jeg. Det var veldig gøy å teste ut. Ludvig. Ja. Feed the Beast Hype. Feed the Beast Hype! Vi fikk noen kommentarfelter på Feed the Beast Hype, da. Indeed, og jeg har en morsom en. Du har som en, eventuelt... En morsom Feed the Beast-pakke, mener du? Ja. Yeah. Det er altså Void Atlant nå. Jeg husker ikke helt hva spesifikt det heter. Men det er i hvert fall at du starter i The Void, rett og slett. Og så må du starter på toppen av et tre på en single dirt block. Okay. Og så skal du begynne å komme deg fram til alt mulig rart etter hvert. Ja, jeg skjønner. Er ikke det Sky Factory, eller noe sånt Sky... Jo, Sky Factory! Ja, det er det det er. Ja. Ja. Det er Sky... Det er dritgøy. Det er gøy. Hvis du klarer å overleve. Det morsomste er hvis du... Eller når du skal begynne å gro trærne. Ja, for det, jeg har ikke spilt det så super mye, egentlig, men... Du må twerke, Ludvig. Du må twerke? Du må twerke for å få trærne til å gro. Ok, jeg skjønner. Det blir twerk party, Deluxe. Ja. Eller så kan vi spille modpacken All the Mods. All the Mods. All the Mods. Den er ganske fin. Wow, Ludvig! Jeg gjemmer meg her inne, ja. Jeg finner et annet hjemmeste. Nei. Ah! Drep Ludvig i stedet for. Ja, han gjør det nå. Det er fordi jeg drepte han da, men han er død nå, Stine. Enderman, skal vi... Nei, ok. Ludvig! Ludvig! Hva er det? Spider? Ah! Og skeletten bak deg. Jeg er ikke redd for noen ting. Om du dør. Det er en ulv her. Ulvene bare fighter... Hva er det? Jeg husker ikke.
Kan jeg få deg som venn? Ja! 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 Åh, fikk... er dette her da vi skal ta og kjøre klipp fra gamle bikkja di når jeg drepte den? Speedy, mener du? Ja. Åh, ok, kjør klipp. Men det er så trist. Speedy, alt jeg må si. Kom. Åh, han er så sur på deg. Sitt da, sitt. Flink fisk. Ikke. Han skal være snill, jeg lover. Han sitter der. Du drept den! Du drept den! Han skulle drepe meg! Han skulle ikke det, han satt der! Han så ja, på deg bare med... Neste gang du kommer til å få han til å unnsitte liksom, så kommer han til å drepe meg. Rip Speedy! Rip Speedy! Du bare drept han! Ja. Det var på fjordkraft da. Jo, det var gøy. No mercy. No mercy. Men bikkja er jo helt handy, og han bare redder, han redder dagen hele tiden, vil jeg si. Wow! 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 Hva? Hjerteinfark. Hjerteinfark. Det var en creeper som sprengte rett bak meg. Jeg holdt på å bli sprengt. Skal vi løpe langt og lenge neste dag for å ta seg etter en plass å bo, som er fin? Det kan vi for så vidt gjøre, men er ikke den plassen er ganske fin, da? Jeg synes at den virker litt sånn suicidal. Ja, enig. Så, ok. Jeg tror Bishashan skal hette Speedy 2.0. Det er zombie bak treet, by the way. Oi, fight me, fight me. Wow! Scared for life. Hey, creeper. Hva kom jeg fikk det her? Dude, vi går i sirkel. Jeg hoppet ned. Jeg står her nede og ser på deg. Jeg har det trygt. Dude. Jeg er redd. Venstre, venstre, venstre. Nå, høyre nå. Nei, jeg står fint her, ja. Kan han slutte å komme seg opp, eller? Da hørte jeg et smell. Jeg bare ødelegger alt her, ja. Og så løper du vekk der borte. Der borte er det masse bikkjer. Er det det, eller? Ja, og på toppen der. Men jeg har ikke så mye ben, da, men jeg har en bikkje. Jeg må finne skeletten. Åh, der er skeletten! Snakk øre om sola, så skinner den faen meg, vet du. Åh, der skjer! Nå skal du dø! Nå skal du... Åh, kom her, ja! Kom her, ja! Nå skal du dø! Hvor er du? Jeg vet ikke hva som skjedde. Det er en spesiell skrue. Åh, jeg fikk to bein, da. I'm gonna bone tonight. Oi, da. Hvor er egentlig de hundene? Er de fortsatt der oppe? Ja. Åh, hvorfor er det så mye monster i denne natta her, da? Aldri sett maken til monster-slakting, jeg. Oi, oi, oi! Sure ulver, sure ulver! Hjelp meg! Alle er sure på meg! Jeg håper du dør. Nei, jeg lever. Jeg lever helt vidt. Frem til neste dag. Oi, nå kom bikkja min. Ja, er du så lei deg? Han lager sånn leiselyder, har du hørt det? Wow! Han var sulten. Lite liv eller noe sånt. Nei, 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 Stina! Nei, nei! Jeg vil ikke mer. Jeg vil ikke det. Kan du dø? Wolf was slain by zombie! Fikk du det opp også? Nei. Ok, da var det bare jeg som fikk det opp, men... Ølen min er død da. Nå løper du rundt der oppe på andre siden da. Jeg? Ja, nå er jeg her og borte du var. Har vi byttet plass bare? Japp. Jeg kunne ikke være der nede, det var masse suicide wolves der nede. Snu deg, så ser du meg. Der er du, ok. Ja, men da kommer jeg bort. Bare to sek, jeg må bare... Vet hvordan det er. Jeg er så jækla glad i bacon. Det er viktig å få det med seg. Glad i zombie-flash også? Nei, men jeg er ikke så glad i zombier da. Det er bare det. Der er det faktisk, der er det, der kan jeg kalle meg morder. Jeg kan kalle meg zombie-morder, men jeg har ikke lyst til å drepe grisene, for de er egentlig litt søte. Det er bare synd at det er bacon, da. Vet du hva som er litt sykt? Jeg må spise. Nei, jeg vet ikke. Vi har alltid nevnt en viss person hver eneste episode vi har spilt, ikke sant?
Ja, men det har vi ikke gjort nå. Forrige episode så gjorde vi ikke det. Ja, jeg vet det. Men... Så vi må dedikere videoen til bolla. Denne også? Ja. Er ikke alle videoene vi har laget sammen nesten, er ikke de dedikert til bolla? Jo. Jo, ok. Bolla love, bolla life. Jeg skjønner, ok. Her var det jo veldig... Oi, der er village! Å, skal vi bo i villagen? Vi går i hvert fall mot villagen, tror jeg. Så får vi se hva som skjer. Jeg hadde så lyst til å slå den utenfor kanten her da. Hvorfor gjorde du det ikke? Fordi da hadde du ingen som kunne beskytte dem. Jeg liker hvordan creeperen går på deg, men ser på meg da. Jeg vet det. Han ga faen, han bare ville dø. Han bare, jeg skal ta Stine med deg, jeg skal ta Ludvig. Han visste ikke hva han skulle gjøre, ikke sant? Så bare døde han. Ok, men vet du hva? Vi tar kappløp der borte til Widdagen. Første mann, liksom. Og du hoppet ut i vannet først. Ja, jeg er ledig, tror jeg. Bare slå meg, så kommer jeg litt fortere. Nei! Ikke søren. Hvorfor er hunden min død allerede? Speedy. Åh, server! Jeg tror jeg vinner kappløpet. Du tror det? Ja. Nei, jeg tror ikke jeg. Jeg kan si at jeg bare er der nå, ass. Jeg har vært der i 5 sekunder, så jeg driver og høster en veta, liksom jeg, da. Jeg har vært der kjempelenge. Løgner. Jeg har bodd der i 10 år. Åh, du har det. I hvert fall det står på CV-en min, da. Det står på CV-en din at du har bodd der i 10 år. Ja, er det normalt å skrive sånn på CV-en sin? Ja, iblant. Iblant? Det spørs hvilket humør man er i, Stine. Åh, det gjør det. Vi må begynne å slakte masse kuer. Så må vi begynne med masse... Nei, vi kan bare begynne å gro poteter. Gro poteter? Ja, vi drar poteter. Dette var en orgasme-villager. Kom og se på hva du må trade mot han. Han ene er Rotten Flesh mot Emeralds. Hvem var den? Åja, såpass jeg. Hvorfor er det så mange inni her? Kan vi... Også er det man får flere villager og sånn til å komme inn til The Town. Er ikke det bare å bygge flere hus? Vi må ha du... Du må breede dem. Du må gi dem diverse shit. Ja, du må bare la de være et lykkelig folk, rett og slett, er det ikke det? Jop. Oh, I got potatoes! Jeg tenkte på å fjerne alt sammen på den der borte for å plante bare poteter på den. Ja, det... Jeg sverger, har du plukket opp alle de potetene jeg har plantet, og så ble jeg sinnet. Jeg tror ikke jeg har gjort det, da. I så fall var det ikke meningen, og jeg beklager og sånn. Beklager og sånn. Jeg beklager. Viktig å bare tilstå feilen sin med en gang, da. Innsiden. Men, oi, shit. Du har lyst til å bo her i nærheten, liksom? Jeg har gjerne lyst til å bo i villagen, jeg. Du har lyst til å bo eller, hvis du... Det skal jeg ikke, i hvert fall. Ja, men jo, kom opp hit. Hvor er du? Hvis du titter. Der. Her. Ja. Vi kan ha villagen bak oss, og så ser du at det har blitt laget en lang, fin sti bortover der. Ja. Vi kan jo bare bygge på... Den stien her, mener du? Ja, vi kan bygge på huset. Ja, det... Og det blir litt pent. Bare bygge vårt eget palass der borte. Ja, for så vidt. Oi, nå tar jeg på å drite meg ut her. Jeg har jo iron. Jeg gidder ikke å bruke stone tools når jeg kan lage iron tools, ikke sant? Men, oi. Det var ikke meningen. Skal vi bare fortsette på veien bortover her, da? Lage litt mer. Bare lage litt mer vei. Jeg tenker på å bygge huset mitt her. Hvor, sa du? Her på siden her. Ah, ja. Ja, men, ok, nå fikk jeg liksom litt... Nå må vi holde på å si, felle litt stilen på villagen nå, da. Ja, og stien kan vi lage selv, da. Jep. Og da har vi masse ting
close by, og vi kan lage en dritkul mine inn i fjellet der borte, da. Ja, det hadde vært litt tøft. Jeg vil bare fjerne alt det der drittgresset her. Skal du bo på andre siden av veien? Jeg tenkte det da, hvis det ikke blir for nærme. Nei, jeg tenkte på om vi skulle bo på samme side, eller om du skal bo på andre. Det er bedre at du bor på andre siden. Da mener du den siden her, sånn liksom? Her hvor jeg står nå? Jep. Det er typisk, typisk deg det, Stine. Ta den beste siden, du. Ja, jeg skal da. Her må jeg stå og rydde en stund. Ja, du har iron, det har jo ikke jeg. Ok, men da er det fair, kanskje. Ser du. Hvis du... Ja, men vi... Vi bare bygger oss der litt av fint hus til å starte med, da, vet du. Jep. Så da, inne i huset mitt, så skal det skje litt shady ting, tror jeg. Jeg vet ikke hva enda, men jeg tenkte på å ha en eller annen noe... Jeg skal kidnappe villager innimellom og sånn. Og så skal jeg bruke dem til mitt onde eksperiment. Prøvde du å kaste egg for meg da? Det bomma så hardt. Come on. Neste gang så lærer du deg faktisk å treffe da, ok? Ja, neste gang så skal du få... Ok, ja. Men da er det greit. Hvis du bare gjør det neste gang, liksom. Jeg har ikke veldig høye forventninger til deg, Stine. Sånn. Jeg regner med at du ikke ville treffe. Come on. Ikke vær sånn. Bruk hammeren din, eller spaden din på den her, for det er irriterende. Nå var det den lyden. Jeg har aldri hørt den lyden før. Den lager bare sånn lyd. Veldig dårlig. Jeg er ganske sikker på at det var en veldig dårlig etterligning. Ok, men... Nei, den var genial. Nei, det var sikkert skikkelig shit. Nå, ok, nei! Tjiko, tjiko! Det er noe sånn lyd. Bestem da. Ja, men jeg hørte lyden først nå, sånn ordentlig. Det er dårlig, ass. Ja, det er umulig å lage den lyden med munnen min, da. Jeg har sikkert laget meg et lavt og skikkelig etter. Ja, men du sa jo at du var så... Jeg er flink til alt, men ikke til det, da. Jeg tror ikke du er flink i alt. Det er tidligere stert på. Jeg klarer liksom ikke å se for meg huset mitt. Ta følg utgangspunkt fra den her, for eksempel, da. Ta utgangspunkt fra den skiten der? Ja. Ok, ja, ok, vi prøver på det. Ok, nå skal jeg bare se for meg huset. Ah, det kommer til å bli dritfint. Det kommer til å bli dritfint. Ryggen. Hvis jeg bor på den siden her da, da... Jeg vet ikke hvor stort hus jeg har planlagt å gå for, altså. Men du kan jo alltid utvide senere. Ja, oi! Og så begynner det selvfølgelig å regne. Men det gidder ikke jeg, så jeg bare sier... Hva er det? Tugle downfall. Jeg gidder ikke regn. Jeg sier fuck regn. Regn orker man ikke. Regn, gå din vei. Ja, jeg sier bare at regn i Minecraft, det er ikke meningen. Det er så lite trivelig. Ja, det gjør bare Minecraft-episodene mine triste, hvis jeg skal drive og gå rundt med regn hele tiden. Men, altså, huset mitt, ja, stemmer, det var sånn det så ut. Nei, nå fikk jeg bare enda sykere ideer her, da. Er ikke det bare bra? Oi, oi, oi. Kreativiteten begynner å sprette om. Ja, nå skjer det ting her, skjer jeg. Det skulle bare vært inne i hjernen min nå, du, Stine. Nei, takk. Nei, det er samme siden. Det klarer jeg meg veldig fint uten. Jeg vil ikke ha deg der uansett. Det er bra. It's my hjerne. Brain, det er bra. Det er bra vi ikke kan lese tankene til hverandre, egentlig. Eller sånn generelt sett mennesker. Ja, du syns det? Ja, egentlig. Ja, da hadde bare folk stjert ideene mine hele tiden, så det er jo sant.
Ikke det at du har så mye ideer da, Ludvig. Jeg har ikke så mye ideer. Nei. Men den ideen som jeg har nå... Ja. Den er ganske genial da. Er den det? Jeg tror det da. Du bare tror, du vet ikke. Hadde jeg fem imellom? 1, 2, 3... Ok, ja. Det er bra jeg kan matte da. Eller telle etter hvert. Er du sikker? Nei, jeg er ikke sikker på det heller. Nei. Jeg er ikke sikker på noen ting lenger. Man kan ikke være for sikker. Nei, man kan ikke det. Så bruk kondom. Ja, det kan du også si. Ja. Ok. Ja, men jeg liksom bare designer det nye gjerdet mitt da, fordi tomta mi skal liksom gjerdet sin. Så når du begynner å starte hus, så starter du med å lage gjerdet? Ja, egentlig da, fordi jeg må få det til å se ganske fint ut i hagen min. Det er den jeg skal starte med, ikke huset liksom, jeg starter med hagen. Ja. Jeg tenker jeg skal ha litt sånn fint, jeg skal gå litt big da til å være et starterhus. Fordi starterhus liksom, hvem er det som gidder å bygge det? Du går jo for the real shit med en gang, gjør du ikke det? Du bygger rett og slett det store menneskene. Jeg har mine standarder. Hvis jeg først skal bo et sted, så gidder jeg ikke å bo i noe dritt. Ikke sant? Nei, kanskje sånn da. Selv om alle husene du har bygd tidligere er kjøtt, da. Oi, jeg har full inventory, jeg. Kanskje lager deg noen skifter? Jeg må gjøre ferdig huset mitt først, da! Ja. Men du kan gjøre ferdig et hus uten storage. Sant, ok, men ja, vi finner ut av noe. Jeg er egentlig ikke så dum som jeg ser ut som. Men ser jeg egentlig så dum ut? Det er vel spørsmålet. Skal du seriøst bygge sånn på den der? Ja, det skal jeg. Skal jeg ta utgangspunktet ditt og gjøre det samme for at det skal matche da, Liv? Ja, hvis du vil det, så kan du det, men det er liksom... Det er ikke noen nødvendighet. Eller hvordan er det du vil at det ting skal være? Jeg vil bare at ting skal være fint, ja. Så lenge ting er fint, så går det bra for min del, liksom. Hvorfor skiller du den her med høner og sånn? Jeg vet ikke. Tror ikke jeg vet hva du skal gjøre nå, eller? Du bomma! Noob! Hahaha! Du suger! Går det an å treffe folk meg lenger, egentlig? Ja. Hei! Ja, du suger da! Du suger da! Du, ja. Du er teit. Er det bare lurt? Ja. Er det bare lurt? What the fuck?! Tomat, det er noe jævlig fekt! Du kan ikke lure for deg greier. Stina? Ja? Jeg er litt redd, ja. Jeg er på deg. Du får komme, da. Hæ? Kom, da. Kom, da? Ja. Ok. Bare vent litt. Sånn gjør man det. Vi må ha en poker. Skal vi stå her for natta? Skal vi bare stå her, liksom? Jeg synes det høres ut som en bra idé, med tanke på at hvis vi ser noen stygge greier utenfor. Ok. Men det positive med å bo i en village, vet du? Ja, det er positivt. Er det at zombiene kommer ikke til deg, men til villagerne? Ja, og så blir det flere zombier, og så dør vi. Det er en fin XP-farm, da. Med det bombshell... With that bombshell, it's time to end this episode. Er det ikke det han sier, da? På hva? På Top Gear? Jeg har aldri sett på det. så det å prøve å referere til ting jeg ikke har sett, det går veldig dårlig. I hvert fall det du sier det i Top Gear, jeg lover. With that bombshell, han sier det hele tiden, han Jeremy Clarkson. Aldri hørt. Han som ble sparket, vet du.
Men da, i løpet av neste episode, så har vi allerede et grunnlag for to fine hus, right? Jeg tror i løpet av neste episode, så har vi bygd litt på huset i mellomtida, vil jeg tro. Ja. Slipper det å bli så kjedelig man kan sitte og se på blokkplassering for blokk på blokk. Ja, det er akkurat det jeg tenker. Så egentlig så er det bare for deg å si ha det, så slutter episode med en gang du sier ha det. Ok. Ok. Liker, abonner og kommenter. Ha det!